Ja, Stine, da ferdig med ukas første treningsøkt. Startet på uke 3. Ja, pasninger, første tørs og ja, avslutter med litt avslutninger. Hvordan synes du dagens fotballøkt var? Nei, jeg synes det greit å ha noen pasningsøvelser iblant og få de pasningene til å sitte og få noen skudd og ja, skåre litt alt det betyr. Ja. Ja, for hvis vi går til skuddeøvelsen der, du har et voldsomt skuddbein som du får vise frem her. Får du tips også i forhold til hvordan du skal fokusere på riktig teknikk? Hvordan følte du det satt i dag? Nei, jeg har vel fått beskjed om at jeg skal gå for kraft da, og nei, i starten så synes jeg noen skudd satt bra, men gikk kanskje litt nedover, men nei, synes det gikk greit. Ellers så har dere flyttet inn i ny bolig, inn i villa. Hvordan er den nye strukturen der? Nei, vi har jo, meg og Emilie har jo fått det fineste rommet så, og eget bad, og nei, så det er veldig deilig. Og Nora og Thea har også kommet inn i leiligheten, så nei, det er veldig bra. Og så i går en liten palmatur, IKEA og Primark skjønte jeg, og deilig å få koblet litt. Hvordan fikk dere brukt gårdsdagen? Nei, det var veldig deilig å slappe en dag og dra innom IKEA og spise litt norsk mat, holdt jeg på å si, svensk mat. Så nei, det var deilig dag i går. Ellers, treninga i dag, det blir jo litt belastning for beina selvfølgelig med mye skudd og pasninger, men slipper unna den voldsomme løpinga. Selvfølgelig, men kanskje det er deilig å starte på den måten der i en uke og ikke gå rett i hardspillet til en ganske tøff kamp. Ja, det er ganske deilig å komme rolig i gang og heller ta mer intensitet utover uka da. Det er deilig. Ja, hvordan synes du belastningsstyringen har vært så langt? Nei, beina kjennes greit i dag, og nei, jeg synes det har vært ganske greit. Har jo kjent det noen dager, men det er greit hittil hvertfall. Det er vel kanskje ikke så mye klage på å være her nede i sola og kun tenke fotball? Nei, her er det veldig deilig, så det er bare bra det. Ja, men da får du nyte resten av soldagen. Takk.